Fra digitalisering så skal vi nå snakke om et av de, altså vi skal snakke om noe av det mest populære å snakke om dagen, nemlig det grønne skiftet. Men vi skal forsøke å være litt konkrete her. Og jeg står her med boligutvikler Mattis Grimstad, du leder for Stor-Oslo Eiendom. Ja. Og grønn boligutvikler. Men jeg bare lyst til å spørre deg først, fordi at Oslo har jo sagt at de skal bygge boligen fra innsiden og ut, hvis jeg har forstått det riktig. Utvikle byen fra innsiden og ut, ja. Nettopp. Og, men så er vel realiteten at det er vel Kolbotn og Jessheim og sånn som egentlig tar jobben for Oslo når det gjelder boligutvikling, er det ikke det? Ja, til en viss grad så er det riktig, for vi ser at det er en veldig stor vekst i de kommunene som ligger rundt Oslo. Så den, måtte den politikken med å bygge innenfra ut, den gavner jo også de. Men de kommunene har klart å handle litt raskere, så de har jo vært flinkere til å tilrettelegge for utviklere sånn som oss, at vi kan komme inn i markedet og utvikle prosjekter i de kommunene. Så de er litt flinkere enn Oslo kommune, ja. For i Oslo så det er en uttalt vilje, eller det er et uttalt mål at man skal øke boligmassen i Oslo. Ja. Men det, og, altså, politikerne vil det, plan og bygg har vel fått den beskjeden. Men hvorfor skjer det ikke noe? Hvor er det stopper opp? Jeg tror man må erkjenne også at det er en vanskelig oppgave å fortette i en by som allerede er bygget. Så det er noe av problemet ligger der. Når du går da i randsonen rundt Oslo, så har jo da man via offentlige midler laget god infrastruktur. Du har Follobanen, vi holder på å bygge Fornebubanen og så videre. Så du kobler disse områdene rundt tettere på den sentrale byen i Oslo. Men da vil du også bygge en ny by i områder som det ikke er bygget noe før. For eksempel på Fornebu, eller langs rundt i Ski, hvor det da primært er liksom parkeringsplasser og åpne landskap. Ja. Da er det mye lettere å gå inn og bygge en ny by enn å bygge en ny by midt på Majorstad, eller i Grefsenåsen, eller på Smestad, hvor du har hatt kjempedebatter. Så. Ja, men det betyr jo at det er bare viljen. Det er ikke egentlig noe, det blir ikke noe ordentlig realitet av det, da. Jo, det kommer nok etter hvert. Ja, men hvor, jeg skjønner ikke, hvor er det stopper opp? Politikerne sier, vi skal gjøre det, plan og bygge har fått beskjed. Hvorfor går det så tregt? Noe problemet er jo med det politiske systemet vi har i Norge, da, hvor det har 4 år mellom hvert valg. Ja. Og det tar mer enn 4 år å lage en ny reguleringsplan i Oslo. Det er noe av problemet. Og du får ikke en politiker i Oslo til å gå til valg på at de skal bygge en ny barcode på Smestad. Nei. Det funker ikke. Da blir det ikke valg. Det er veldig lett å si hva den store planen, og alle støtter den, men en gang du skal bli konkret, så fanges du litt av valgene og mekanismene ved å være politiker. Det er litt av dilemma, faktisk. Jeg tror overordnet, så tror jeg de alle er i utgangspunktet enige. Men det er veldig vanskelig å finne en mekanisme eller en løsning på hvordan du kan nå de målene raskere, da. Men hvis man tenker seg at man er enig om at det skal være en fortetting i Oslo, er det også et standpunkt som kanskje må revurderes når man ser effekten av en pandemi, for eksempel? Nei, jeg tror ikke det. Du tror ikke det? Nei, jeg tror det er helt riktig også å fortette, og så tror jeg man kan finne mekanismer for å håndtere pandemier. Det handler jo litt med å på en måte designe, programmere, planlegge for at sånne ting kan skje. Det ser vi jo blant annet i utlandet, hvor flere liksom, områder i byen kan ha servicefunksjoner, du kan måle folk, du kan sjekke om de er smittet, og så videre og så videre. Jeg tror det er løsbart, men jeg tror det er helt riktig å fortette. Men da, hvis man skal ha planer, så er vel nøkkelen at det er kvaliteten på planene, for vi hadde jo en pandemiplan her også. Ja, kvaliteten på planen, at det går an. Ja, jeg er enig. Du, jeg må bare spørre deg også, fordi du er da grønn boligutvikler, men byggebransjen, den er ikke sånn, den er ikke en yngling i den, hva skal vi si for noe? Den er grønnere enn du tror. Er den det? Ja. Men hvor mye av utslippene står dere for? Ja, jeg kommer litt tilbake til det, men vi er den verste bransjen. Er det? Det er greit å si, kalle spade for en spade. Vi er verst av alle. Ok, så når jeg skryter av at jeg ikke reiser til utlandet, at jeg heller pusser opp hjemme, så er det egentlig bare mye verre. Ja, det blir verre det, ja. Da skal jeg ikke skryte av det lenger. Du, da gleder jeg meg til å høre hva du har å si. Tusen takk.
Takk skal du ha. Ja. Storeslo Eiendom, vi fikk jo en intro her. Jeg kommer fra det selskapet. Det et selskap som da jobber i region Storoslo, det vil si Oslo og kommunene rundt. Vi en ganske stor aktør. Vi jobber med boliger. Vi jobber også med byutvikling. Så sånn sett så vi er i de områdene hvor det fortetting, hvor det transformasjon, og det rundt disse knutepunktene ofte som forsynt med offentlig kommunikasjon. Og sånn sett så vi også en viktig premissgiver og en aktør i det som man også kan kalle det grønne skiftet, fordi det handler veldig mye om det, å lage smarte, bærekraftige byer i fremtiden. Hvordan vi forholder oss til dette med bærekraft, det noe av det jeg skal fortelle dere om nå. Når vi går inn i prosjekter, så har vi en balansert tilnærming. Vi ser ikke bare på økonomi, som vi kanskje ofte blir beskyldt for, og som vi ofte, kanskje tidligere, så hadde man bare fokus på seg og sitt og sin eiendom, og bygge det største huset og tjene mest mulig penger på det. Når vi går inn i prosjekter i dag, så har vi en balansert tilnærming, for vi skal se på miljøet, vi skal se på det sosiale forhold, eller hva skal dette prosjektet gi tilbake til byen, for de menneskene som skal bo der og jobbe der, og vi ser selvfølgelig også på økonomi. Det denne tredelingen som viktig for at du skal ha, for om man skal lykkes med prosjektet. Og det kaller vi for trippel bunnlinje. Så vi jobber etter det prinsippet. Man kunne også sagt at det var liksom avkastning på alle parametrene hvis man skal jobbe mer finansielt, men det handler egentlig om trippel bunnlinje. Hvis man gjør det, så man også mye mer i tråd og sikrer at vi lager prosjekter som i henhold til FNs bærekraftsmål, de 17 målene. Så det ligger til grunn på alt det vi gjør. De 17 målene, det jo veldig mange mål. Veldig mange handler jo om samfunnet, og likestilling, fred, utdanning og slike ting. Men hvis du ser på hvilke mål som har noe å si for oss, for vår bransje, så kan vi gå på det som World Green Building Council har pekt ut. Det 9 mål som nærmest vår bransje, og som har mest betydning for det vi driver med. Og det mål som går på gode arbeidsvilkår, gode betingelser, det går på energi, det går på sirkulær økonomi, det går på å lage gode miljøprosjekter generelt, og at vi ikke forurenser. Disse 9 målene de som styrer alt det vi gjør når vi driver med eiendomsutvikling. I tillegg til det så har vi da i Storoslo Eiendom, vi synes fortsatt 9 mål liksom mye, men vi prioriterer da målene, og så ser vi for vår virksomhet så det noen av de målene som viktigere enn andre. Og da øverst så det nummer 11 som handler om bærekraftig byutvikling, og det midt i kjernen av det vi driver med. Så det der vi kan påvirke mest. Og så i tillegg så har du nummer 9 som handler om innovasjon og effektivisering. Det handler jo blant annet om ny teknologi og være med på å dra bransjen videre. Det også et viktig mål for oss. Og så nummer 13 som kanskje det mest kjente, det jo klimaavtalen og klimafotavtrykket. I og med at vi en såpass stor belastning for klima, så det selvfølgelig også veldig viktig. Og så videre, så skal jeg gå inn på hvert enkelt klimamål og vise noen eksempler. Men vi har da prioritert det på den måten, og da blir det litt enklere å jobbe med det, og også nå målene i hvert enkelt prosjekt. Så hvis vi går på nummer 17, det har vært nevnt flere ganger i dag på konferansen, man snakker om offentlig-privat samarbeid, det gjør vi også. Vi hørte Linda Helleland her som snakket nettopp om det i forhold til digitalisering og teknologi, og vi tenker det samme. Skal vi klare å nå målene, så må vi samarbeide med det offentlige. Det kan ikke være slik at det offentlige som setter premissen og reglene, og så dilter vi etter, tvert imot. Vi må være med på lik linje, og vi må også være helt i front og sette føringen. Så et godt eksempel på det jo, hvis du går til Oslo, så ser du at vi har den rødgrønne styres i byrådet som vi har i Oslo kommune. De har jo satt dette helt høyest opp på agendaen. Dette bildet her litt morsomt. Altså, det blir jo ikke grønnere enn dette her.
Her sitter de og snakker om Oslo, som ble da miljøhovedstad i 2019, og viser virkelig hvilken ambisjon Oslo kommune har. De skal være best i bransjen, de skal være best i Norge, og de skal være best i verden når det gjelder dette. Og det jo rammevilkårene våre. Når vi som privat aktør jobber i dette markedet her, i denne byen, så må vi forholde oss til dette. Og vi kunne jo valgt å på en måte være motstandere eller syte og klage, men det gjør vi ikke. Tvert imot, vi omfanner dette vi, fordi vi har det samme målet vi også. Vi er også beboere i denne byen, og vi ønsker også å bo i en ren og en god by, og en bærekraftig by. Vi har det samme målet, og det viktig å få med seg. Så dette med samarbeid kommer jeg litt tilbake til. Hvis vi går da på nummer 13, som klima, det snakkes om i alle sammenhenger nå i de fleste bransjer. Vi har klimaavtalen, Parisavtalen. Hvor ille vi er, det beste måten å gjøre det, å vise hvor ille det er å lage et eksempel. Så hvis du da ser på flyindustrien, som de aller fleste har et forhold til, og det har vært snakket enormt mye om, spesielt blant de unge og disse demonstrasjonene som skjedde i de siste årene, så snakker man blant annet om flyskam, og at man ikke skal ut og fly. Den bransjen står for 2% av klimagassutslippet i verden. Hvis vi går videre og ser på hva eiendom og vår bransje står for, så er vi på 40%. Vi er 20 ganger verre enn flyindustrien. Og det er ikke så mange som tenker på, eller som vet. Og det som er ekstra ille, er at i tillegg til at vi er den verste klimasynderen, så er vi den største forbrukeren av materialer, og vi er den største forbrukeren av energi. Så vi er verst gang i tre. Og så kan du si, er jeg stolt av å jobbe i denne bransjen her? Ja, definitivt. Men er det en bransje jeg har lyst til å jobbe i, hvis jeg skal gjøre noe med klima, så er det denne bransjen her. Og det sier jeg også til alle de unge som er engasjert i miljøet. Hvis det er en bransje du skal jobbe i, så er det denne bransjen her, for her kan du virkelig gjøre noe forskjell. Så det er positivt, på et vis. Og hva gjør vi i Stor-Oslo i forhold til det? Jo, vi klimasertifiserer alle prosjektene våre. Vi lærer opp alle internt. Vi får det inn som et slags konkurranseelement i hvert eneste prosjekt. Og det vi ser er at vi får innovasjon blant prosjektlederne i prosjektene. De ønsker å virkelig strekke seg for å få en god miljøsertifisering i hvert enkelt prosjekt. Og det er kjempeviktig. Og så er vi også da i en situasjon hvor vi som utviklere og byggherrer, vi er jo faktisk de som bestemmer. Vi kan jo bare ta en beslutning, vi, og si at materialene skal være kortreiste. Og at vi skal ikke gi mer klimautslipp enn en viss prosent, at alt skal være miljøsertifisert, og så videre, og så videre. Dette bestemmer vi jo selv. Og det gir jo ekstra motivasjon ved at vi kan direkte påvirke det gjennom den prosessen når vi planlegger prosjektene. Så vi miljøsertifiserer alle prosjektene våre. Vi utfordrer også leverandørene. Så, og her vil jeg gjerne liksom rose de entreprenørene som vi jobber med, for de er jo i samme båt som oss, og de samme båt som politikerne. De ønsker jo også det grønne skiftet. Det er ikke sånn at de stritter imot. De ønsker at man har forutsigbare rammebetingelser, så er de med. Så på våre prosjekter nå, så har vi jo da vi har fossilfrie byggeplasser. Det er ikke noe problem med entreprenørene, fordi de ønsker å gjøre det, men på noen av de så er det jo noen større investeringer i en overgangsperiode, men de er med på det. Og vi diskuterer løsninger med entreprenørene for å finne gode metoder for å finne materialvalg, redusere, vi lager klimagassregnskap og så videre, og det er de med på. Så entreprenørene er med. Og jeg nevnte det så vidt, vi gjør da klimagassregnskap på alle prosjektene våre. Igjen så får du da en bevisstgjøring av de som jobber i prosjektet, om det er arkitekter, konsulenter eller hele prosjektteamet. Her blir det en slags konkurranseeffekt at de ønsker å gjøre de riktige tiltakene for å få det regnskapet helt så lavt som overhovedet mulig, eller utslippene så lavt som overhovedet som mulig. Dette er veldig positivt. Og så vil jeg gå til nummer 12, som handler om sirkulær økonomi. Det er jo et ganske vanskelig tema.
Her kan vi definitivt jobbe bedre med det offentlige for å finne en god metodikk for hvordan vi skal løse dette. Men for, som denne sliden viser, så vi har jo gått fra det som kan kalles linjær økonomi, hvor vi da lager materialer, vi bygger og bruker, og så kaster vi, til den midterste delen, hvor vi da har en resirkulær økonomi, for å kalle det det. Der har vi jo kommet veldig langt. Bransjen vår er veldig god. På de fleste prosjektene så har vi en resirkuleringsfaktor på langt over 90%. Så alle materialene, det er ikke sånn at det blir kastet ut, det blir faktisk resirkulert, så går til energi eller blir gjenproduksjon. Men den siste biten for å bli helt sirkulær, det er vanskelig. Noe av problemet i dag er å finne gode handelsplasser, hvor man kan kjøpe brukte materialer og bruke de på nytt igjen. Og man må jo også sertifisere en del av bygningsdelene, sånn som branddører, hulldekker, altså betonghulldekker som skal tåle en belastning og slik ting. Og her tror jeg vi trenger hjelp fra det offentlige for å finne en mekanisme for både å kunne få det sertifisert, men også finne en handelssted hvor vi kan faktisk kjøpe de. For det er vi som utvikler og som bygger disse byggene, vi har jo en fremdriftsplan, og vi har en kostnadsestimat, og vi må kunne bygge innenfor en viss tid, og da må disse materialene være tilgjengelige til en eller annen pris, som gjør at vi velger de. Men dette er kjempespennende, men det er også utfordrende, vil jeg si. Og så går vi på nummer 9, innovasjon. Kjempespennende område. Som stor aktør så har vi bevisst gått inn i det med det som da heter PropTech, altså Property Technology. Vi har startet et eget selskap for å spisse det, for å være helt i front for å utvikle denne bransjen. Og det er litt morsomt da. Vi ser en sammenheng mellom teknologi og miljø. Hvis du ser på klimakravene og teknologien, så sier vi litt sånn enkelt, miljø og teknologi er sant, for det henger sammen. Klarer vi å effektivisere bransjen med å jobbe smartere og med ny teknologi, så vil det også gavne miljøet. Så teknologiutvikling hjelper oss også mot klimautfordringene. Et par eksempler her. Linda Helleland nevnte faktisk dette selskapet i sitt foredrag, Spacemaker. Det er et selskap som vi har jobbet med helt fra dag 1. Vi helt fra starten så vi på en mulighet til å bruke dataprogramvare på å utvikle prosjektene. Volumstudier, se på forhold til lys, skyggediagrammer og støykilder og sånn. Og det kan man gjøre gjennom programvare som er dette som Spacemaker da har utviklet. Helt fantastisk redskap og utvilsomt verdifullt for oss. I dag så gjør vi det selv på egen PC. Og vi programmerer og lager volumstudier og studier av prosjektet, alle mulige forskjellige varianter, som vi kan gjøre veldig, veldig raskt med datakraft. Og da, basert på det, så kan vi gå for et prosjekt. Det effektiviserer jo hele det løpet som tidligere var gjort av konsulenter og arkitekter, i stedet for så bruker vi en programvare. Men det skaper også veldig mange arbeidsplasser innenfor denne sektoren som Linda Helleland var inne på i sted. Så vi skaper plasser, og vi gjør det mer effektivt, og det vil også ha noe å si på prisen. Andre selskap trekker fram en annen leverandør, Defigo, et adgangskontrollsystem som vi samarbeider med, et startup, og i disse tider så handler det jo om å lage løsninger for å komme inn i både boliger og bygg, som er skybasert, helt digitalt, trådløst. Det er nøkkelfritt, og det er også berøringsfritt, som er veldig aktuelt akkurat nå i forhold til pandemien. Så vi kan lage gode løsninger der. Et annet selskap, Dimension 10, som jobber med VR-teknologi og augmented reality og den type ting, det kommer jo mye fra spillteknologien. Vi kan gå inn og bruke headset og gå sammen med entreprenøren, arkitekten og rådgiverne, og gå inn i 3D BIM-modellen, og så kan vi løse tingene helt i skyen. Det gjør vi på flere prosjekter i dag med en kjempefordel, fordi vi kan jo, spesielt kanskje nå også under pandemien, hvor vi ikke kan møtes, så kan vi faktisk møtes inni i skyen. Ganske spennende grep. Og så til slutt, det siste punktet, som er bærekraftig byutvikling. Også her er det jo viktig å tenke på et offentlig-privat samarbeid, for vi har et felles mål om å faktisk få det til. Thomas var jo inne på det innledningsvis når vi snakket om
hvorfor får vi det ikke til i Oslo? Jeg har lyst til å bruke et eksempel, et prosjekt vi har bygget selv. Vi har Munch brygge midt i Bjørvika, et prosjekt som har blitt veldig vellykket. Men det ikke enkelt å bygge der. Vi har tilnærmet oss det på samme måte som jeg sa innledningsvis. Vi gikk inn i prosjektet med en balansert tilnærming. Det skulle være bra for miljø. Det skulle være bra for området og for området rundt. Og for de som skal bo der og jobbe der. Og det skal også være bra for økonomien. Og det vi har gjort, vi har blant annet gjennom materialvalg og løsninger, så har vi redusert klimautslippene med 42% på dette prosjektet. Vi har bevisst gjort resirkulerte materialer, alt stål resirkulert. Vi har valgt riktige materialer i oppbyggingen av bygget, og så videre, noe som gjør at vi faktisk får til det, uten at det koster oss for mye. Vi har gått inn i et område som var voldsomt forurenset i Bjørvika. Vi har renset opp hele grunnen, og vi har miljørenset alle massene. Og vi har i tillegg til selve produksjonen, så har vi 97% sortering av alt avfallet fra byggeriet. I tillegg så har jo da prosjektet også gitt noe tilbake til byen. Vi har betalt 82 millioner kroner i infrastrukturbidrag som med på å bygge promenadene rundt og som lager de bygulvene og de offentlige plassene som rundt bygget. Det viktig. Og så har vi gjort mye bra for beboerne som skal være der. Vi lager felles møteplasser både innvendig i interne hager, men også på takene. Det også med på å lage kvalitet og folk faktisk vil bo der. Så det et godt eksempel, og det som ekstra moro at vi da også vant Oslo Bys arkitekturpris i 2020. Og det for oss som utviklere, så det på en måte kron på verket. Vi umåtelig stolte av det, at vi klarer å få til det. Så det bra. Og til slutt, igjen, litt i kjernen av det Thomas spør om. Hvis man skal utvikle byen, og da kanskje Bjørvika et godt eksempel på det. Jeg tror ikke det noe annet sted i byen som har vært så utskjelt som det stedet. Med høyhusdiskusjonen, med barcode, med fargevalg, med at det utrivelig, at det kaldt, at det ikke hyggelig å være der. Og så til det i dag, det ferdig med å bli, så det jo plutselig snudd rundt at arkitektene elsker det, byen liker det, det et yrende liv. Det et område som på mange måter symboler på det nye Norge. Det barcode, det backdroppen på Dagsrevyen. Så det definitivt en suksess. Men det ikke gjort av seg selv. Og litt sånn enkelt sagt da. Du har i den norske på en måte, kulturen og det demokrati vi har med enormt mye involvering og engasjement. Så not in my backyard et begrep som virkelig fester seg. Fordi det alltid voldsomt mye motstand. Og Facebook-aksjoner, og folk går i tog. Men hvis man ser helheten, og vi kan jobbe sammen om å se at det faktisk god byutvikling, så må vi kunne snu det til å bli yes in my backyard. Det må være målet. Hvis vi får til det, så tror jeg vi også kan få til veldig mye bra, også i Oslo kommune. Det var det jeg hadde tenkt å si om bærekraftig utvikling. Det sånn vi jobber i Stor-Oslo Eiendom. Hvis noen vil høre mer om det, så det bare å ta kontakt. Jeg deler alt. Takk for meg.